gamle husmannsplassen Enga Vellingsrud gård i Oslo startet andelslandbruket vårt opp i 2020. 27 andelshavere dyrker to mål, og i 2020 har vi blitt kjent med jordkvaliteten, høstet masse poteter samt produsert honning. Motivet er å drive økologisk jordbruk og bygge opp en grønn møteplass for barn, ungdommer og voksne. Så det er veldig kjekt å være med på et sånt kollektivt prosjekt der man er flere som jobber sammen. Man er på en måte folk fra ulike steder, ulike aldersgrupper. Vi må ikke ha alt for store ambisjoner i starten, og så må vi bygge det gradvis opp, tenker jeg. Og så er det om å gjøre å få med noen ildsjeler. Jeg er jo mor til Johanna som bodde her som okkupant i sin tid, som prøvde å få til noe her. Det har vært kastet ut. Men jeg synes det er fantastisk at andre har tatt opp stafettpinnen. Så har vi planer om å kjøpe frukttrær og bærbusker. Så har vi sendt søknader, så vi håper å få samarbeide med ungdom og skoleklasser på Ellingsrud. Og Ellingsrud fritidsklubb har sagt seg villig. Så da håper vi å få en bålpanne og få litt aktiviteter for barn og ungdom, så de kan engasjere seg.